Og Melanie skriver følgende. Man må nok først definere hva som menes med dans. Oi, ja, det sa vi også når vi leste det. Innenfor Kulturfondet er Kulturrådets mandat på scenekunstområdet primært å legge til rette for kunstnerisk utvikling innenfor profesjonell kunstnerisk virksomhet gjennom tilskudd til produksjon og formidling i bred forstand. Skal jeg lese en setning en gang til? Nei. De konkrete støtteordningene Kulturrådet forvalter viser at dette kan skje på mange ulike måter, og ved å støtte både kunstnere, arrangører og andre aktører som arbeider i og opp mot kunstfeltet. Innenfor disse ordningene ligger et implisitt perspektiv på publikum som kunstnere, arrangører og andre aktører selv artikulerer og definerer gjennom sine prosjekter og virksomheter. Kulturrådet følger utviklingen i kunstfeltet og støtteordningene, dvs. Kulturrådets virkemidler, endrer seg over tid for å fange opp nye behov som melder seg. Så jeg vil påstå at Kulturrådet bidrar indirekte til noe av det du etterlyser, men med utgangspunkt i kunsten og gjennom de mange prosjektene og virksomhetene som støttes. Sterkere føringer fra Kulturrådet har flere problematiske sider som jeg dessverre ikke har tid til å utdype. Men i hovedsak dreier det seg om en holdning som tilsier at utviklingen initieres fra feltets aktører, altså oss, og ikke fra Kulturrådet. Ingen arbeider innenfor like omstendigheter, og føringer kan svekke behovet for å se på aktører innenfor deres særegne kontekster og ut fra deres formål og målsetninger. Det kan være viktig å huske at situasjonen i Norge er forskjellig fra situasjonen i andre land, der mange av gjestene i går arbeider innenfor større institusjoner og virksomheter som har mange ulike funksjoner, er det i Norge ofte ulike og mindre virksomheter som arbeider med færre oppgaver. Det er en annen organisering. Summen av disse små virksomhetene viser at det finnes mange ulike kontaktflater og tilnærminger mellom kunstnerisk virksomhet, publikum og en bredere offentlighet. Dersom man mener at det burde være en annen organisering, for eksempel større institusjonelt ansvar, er det en sak for Kulturdepartementet og ikke Kulturrådet. Kulturrådet bestemmer ikke hvem som skal gjøre hva, men forholder seg til aktørene, prosjektene og initiativene som oppstår og utvikler seg over tid, og som henvender seg til Kulturrådet gjennom å søke støtte. Det er alt jeg rekker nå. Veldig hilsen. Ja? Kulturdepartementet var her som observatører i går. Det var det også. Så da har vi litt om hvordan de tenker det. De er jo ikke på en måte imot det. Men de er engasjert, de vil kunstnerne og aktørene på feltet må selv komme med ideene og prosjektene. Det er jo ikke noe de vil initiere. Kulturdepartementet derimot har jo kanskje mer enn igangsettende kraft, hvis de vil. Men de skal ikke høre fra nå. Nå skal vi høre fra Oslo kommune, som sitter her, ved Eline Mo Meldalvis. Du skal si litt om det, Oslo kommune, tenker du. Jeg angrer om at jeg ikke har skrevet det e-postform. Men først og fremst vil jeg si at det er veldig viktig for oss å være her og høre hva dere tenker. Vi vil gjerne bidra på de måten vi kan. Vår rolle blir jo som fasilitator finansiert i forhold til lokaler og i forhold til det å ha oversikt og kunne koble initiativ sammen. Vi har oversikt over hva som skjer på bydelsnivå, og hvis det er noen av dere som jobber med det, så har vi møter hver eneste uke med kulturaktører som ønsker innspill og forskjellige typer ting. Av de støtteordningene vi har, så har vi støtte til løpende tilskudd til løpende kulturaktiviteter. Vi har tilskudd som går til visning, vi har tilskudd til innovasjon, som går til utprøving og utforskning av nye tiltak. Så har vi tilskudd til noen spasersjokkmidler, og vi har tilskudd til kulturhus, altså arenautvikling og denne delen. Vi er veldig opptatt av at Oslo er den byen i Europa som vokser mest. Det er ingen by i Europa som har vokst så mye siden Firenze i renessansen, bare for å sette et bilde på det. Men det betyr, altså, 2030 så er vi kanskje opp mot en million by, hvis du skal tro de høyeste anslagene. Det er
kommer til å føre til ganske store endringer for byen vår. Det kommer til å føre til behov for kulturell, altså infrastruktur, der byen vokser, og det kommer også til å føre til behov for mer, altså lokalkultur kommer til å bli viktigere, sånn som det er nå, så har vi et veldig sånn sentralt kulturbruksmønster. Og det at man har aktive kunstnere som tar ansvar og med i den samfunnsutviklingen, er viktig. Når det kommer til selve, altså tildeling, våre forskrifter, vi tildeler penger utelukkende ut fra kunstnerisk kvalitet. Og det tror jeg vi kommer til å fortsette med. Ut fra gårsdagen så kommer vi til å ta med oss tilbake. Vi kan bli flinkere til å lage oversikter over altså non-art funding, som det ble snakket om i går, altså hvilke muligheter. Det finnes veldig mange muligheter nasjonalt, også lokalt i Oslo kommune, fra innenfor andre støtteordninger til sånne type prosjekter. Det kan vi være flinkere til å lage en oversikt på. Vi kommer også til å ta med oss tilbake ønsket om en altså dance development plan. Det tar vi gjerne med tilbake. Rett og slett. Ellers vil jeg jo si, vi har også ansvar for ungdommens kulturmønstring. Og for de av dere som bekymret for dansens fremtid, så vil jeg gått på Sentrum Scene på ungdomsmønstring og hørt hvordan 1000 ungdommer hyler hver gang de kommer et danseinnslag på scenen. Det er ganske en sterk opplevelse. Det å, jeg vet ikke hvor mange av dere som har deltatt, vært med på ungdomskulturmønstring, men også som, eller som har vært og sett, sett hva som rører seg, da. Det er et stort behov i forhold til talentutvikling, at bransjen også stiller opp på de strukturer og de arenaene som finnes. Så det vil vi gjerne utfordre dere tilbake på. Rett og slett. Ja. Vi jobber jo da i forhold til infrastruktur, så jobber vi i Oslo, så er det sånn at vi har kart over alle idrettsanlegg som finnes. Sånn at man vet til enhver grad hva det er behov for. Det finnes ikke samlet kart over kultur, altså produksjonslokaler, formidlingsscener i Oslo. Vi jobber med å lage det kartet, sånn at vi også kan påvise. Vi trenger faktisk, også på bydelen, vi har mange institusjoner som kan plassere scener, men på bydelen så er det varierende hvilke produksjonslokaler muligheter og fremføringsmuligheter man har. Så det kan jeg i hvert fall si at det jobber vi med, rett og slett. Ja. Det er et veldig, veldig fint initiativ, og det er interessant å se også om man kan koble, altså gjøre noe av dette som går på tvers av kunstart. Altså, det finnes veldig mange som jobber med dette, og det er interessant å se altså, i fortsettelsen Outreach 2, om man også kan koble sammen flere miljøer, eller hvordan man kan gjøre det for å få tak i all den energien som ligger på dette området. Rett og slett. Ja, takk for oss. Tusen takk. Håper vi sittende. Det må jeg bare si. Vi er her i lunsjen. Hvis noen har spørsmål om konkrete tilskuddsordninger, så er det bare å bruke kraft i noen for meg. Rett og slett. Jeg hadde et spørsmål. Så er det noen likheter på tvers av kommunene ut fra hvordan man jobber? Sånn at hvis man ikke bor i Oslo, så er det liksom... Eller er det veldig lokalt? Hva skal jeg si? Oslo er spesiell i den forstand at vi både er et fylke og en kommune på samme vis, men så er vi ikke et fylke likevel. Så for alle andre så vil man både ha en kommune og et fylke man kan vende seg til. Ja. Men mulighet for tilskuddsordninger og sånt vil også kunne være... Så hvis man tenker at det burde jeg ha i kommunen min, en sånn liste over andre steder jeg kan søke penger, kan man gå til kommunen sin og si Den listen vil altså, i stor grad også ha nasjonale ordninger som er tilgjengelig for alle. Og så er det noen regionale forskjeller. Men den, jeg vil tenke at en sånn liste i stor grad kan overføres. Rett og slett. Ja, jeg kan ikke uttale meg om alle kommuners policy på hvordan de deler penger. Men det finnes kulturpenger, og det finnes sosiale penger. James, please sit in the circle. Yeah. Ah, you can talk it over there. That's the guy. Jeg har et spørsmål i forhold til dette med innovasjonssatsen
løsninger. Er det? Hvordan kunne man på en måte se dette med outreach og en del av disse forskjellige folk og ideene folk har om, om hvordan de kan jobbe på nye måter? Ville det kunne på en måte argumenteres for at det en form for innovasjon? Skjønte dere spørsmålet? Ja. Hvor går grensen på en måte? Fordi outreach er jo på en måte det kan jo generere noen nye arbeidsmåter, og det vil være, ikke sant, ligge innunder begrepet innovasjon. Ja. I forhold til innovasjonsmidlene så er det jo en føring på det, sånn at altså, ren kunstnerisk innovasjon regnes ikke som innovasjon i den forstand, men det med å liksom skape nye kontaktflater eller koble næring og kulturlivet på måter, eller det vil kunne inkorporeres i innovasjonsbegrepet, altså som det forstås i den tilskuddsordningen. Mm. Ja, og samtidig er vel innovasjonsmidlene knyttet til å få fram nye næringer som faktisk genererer inntekter. Og, ja, men ikke nødvendigvis, men det gis ikke til rene som kunstneriske innovasjon, altså det å være skapende kunstner i seg selv regnes jo liksom innovativt. Men det trenger ikke være en kommersiell faktor. Det kan være et rent kommersiellt prosjekt. Så jeg har eksempler på det. Jeg driver å jobbe med å prøve å få sett å gjøre et internasjonalt prosjekt. Og i forbindelse med det, så kan vi søke til en del midler i England, jeg har snakket om, til Research and Development Funds. Er det noe tilsvarende? Altså, innovasjonsmidlene har en veldig sånn internasjonal retning, men det er ønskelig da, med... Men nå føler jeg at vi går liksom litt veldig detaljert inn på det enkelte tilskuddsordene vi kan vel snakke om etterpå, eller? Ja. Ja. Så. Jeg har prøvd å samle opp litt sånne forskjellige spørsmål. Jeg tenker også dere kommer til å ha noen ting dere har lyst til å gå videre på. Men fra i går og egentlig i dag, så tenker jeg det er masse ideer her. Og det er masse ting, mange jobber med dette, på en eller annen måte. Så hvor er det liksom egentlig skoen trykker? For alle gjør jo, vi har fått opp noe turné-nettverk mot alle odds, og vi har fått opp, vi driver med formidling i forbindelse med, vi jobber med tekstene våre, vi har free talks, noen har prøver å få til dans i skolen, det er mye sånne enkeltprosjekter som skjer da. Og for meg så er det litt sånn som det Melanie sa, at jeg tenker hvor alle kjemper så innmari hver for seg. Det mangler litt en sånn strategi, er det jeg tenker. Men så kan det være andre som tenker at det er innmari viktig at det er oss jobber alene, og at vi får til noe helt lokalt ut fra det prosjektet som skjer akkurat der hvor vi er, og hvorfor skal vi forholde oss til en strategi ovenifra. Så det er ikke hva dere tenker om det, også fra arrangørside og fra kunstnerside. Er det, vil man være med på en... er det viktig at vi får til en strategi for utvikling av dans, sånn helt fra grasrot, og som vi kan bygge litt vår aktivitet rundt? Eller skal vi utvikle det helt selv? Skal vi alle tenke at Østfold-modellen, fy søren, det var genialt. Vi fant ikke på noe nytt nå, men man fikk det masse ut av det som eksisterte. Man tenker at den må alle pålegges å gjøre i hver kommune. Ja, nei, altså jeg kan snakke ut fra det at vi jobber i Bærum, men vi jobber ikke bare i Bærum. Altså, vi jobber jo lokalt, nasjonalt og internasjonalt. Men det å tenke samarbeid, det har vært nøkkelordet for oss. For i hele tatt komme dit vi er, for vi er vært en person alene, og siden fikk en kollega for et år siden. Så det er liksom mye man kan få til med mye engasjement, og det tror jeg alle her har, derfor vi jobber i den bransjen vi gjør. Men jeg vil nok oppfordre enda mer til nå som vi har begynt å etablere disse regionale senterne, å styrke de miljøene der, liksom trekk inn til de senterne, og se hvordan vi i fellesskap kan gjøre ting sammen da. Fordi sånn som vi kan ikke gjøre ting alene, selv om vi har lyst til å gjøre mange prosjekter, men hvis det kommer andre kunstnere inn til oss med gode ideer, så kan vi bidra med de ressursene vi har, eller nettverket vi har,
Vi jo også en del av kommunen, ikke sant? Vi eid av Bærum kommune. Og har da altså inngang inn til skoler, barnehager og så videre. Så vi kan hjelpe med nettverket da, og sette folk i kontakt og kanskje være en døråpner til ting. Så det med å banke på døren og komme med gode ideer, det å få trene til. Det støtter jeg aldri. Nei, bare I forhold til det som du nettopp sa, at det er et aktivt tiltak fremover for å prøve å styrke nettopp de regionale områdene. For det har vært sånn veldig frustrert å komme fra Molde. Det har vært bitte lite miljø. Jobbet 5 år på Innlandet I Lillehammer. Det har vært kjempevanskelig å kombinere det å skulle undervise og jobbe og prøve å være kreativ og skapende. Når man Innlandet, hvor ofte er det tilbud for å samle profesjonelle aktører på Innlandet, liksom? Hvor ofte skjer det I Molde? Det ikke det har skjedd I Molde. Og jeg tror at den regionale satsningen kjempeviktig. Jeg vet av erfaring som ung oppkommende skulle bli dansekunstner, og alle bare sånn, ja, sikkert. Ingen som gjør det herfra, fordi at du skjønner at da må du bo I Oslo, da må du gå på Fagerborg, da må du liksom, det har vært for lite rom til å dyrke de talentene som kommer, og de mulighetene som egentlig da eksisterer I de små samfunnene. Så det veldig fint om noen kunne pushe på fra et skål. Jeg driver jo et regional kompetansesenterplan, så vi Ja! Nå snakker du om å presentere deg gjerne, for det ikke sikkert å holde det hvem du Jeg heter Anna Hegdal. Jeg leder, daglig leder for Dans- og Nord-Trøndelag, som heter Regional kompetansesenter, som ligger ganske langt ut på landet. Vi er veldig forskjellige, de her ulike kompetansesenterne. Jeg vil bare påpeke det også, at vi har etter hvert gjort oss kjent I dansmiljøet, ikke sant? Men vi ligger jo ganske langt ut, mange av oss, og rett fra noen vi ser. Sånn at jeg tror det viktig at vi klarer å presentere oss på en måte sånn at vi så småningom, at man blir kjent med oss, og man forstår hva man kan bruke oss til. For vi jo også ganske små og nye, sånn at det kan nok være vanskelig for dansmiljøet å forstå hvordan kan vi attackere det her regionale kompetansesenteret, og hvordan kan vi bruke det, og hvordan kan vi kanskje komme med ideer som faktisk vil fungere der ute, ikke sant? For det noe med å... Og der det liksom kanskje en liten vei å gå, men det er jo da litt at vi har lite ressurser, men det jo, jeg merker jo at det kommer, så jeg tror kanskje at det tar den tiden det tar å oppnå den kommunikasjonen som vi trenger med fagfeltet. For det klart at der vi opererer så det ikke nok dansekunstnere til å utfylle alle funksjoner vi trenger. Vi trenger egentlig å spille på lag med et større miljø enn det som vi har I Midt-Norge. Nå for eksempel så har jeg plutselig fått et oppdrag til et nytt nasjonalsenter for kultur og helse, og da trenger jeg jo innspill fra feltet for å klare å... For at jeg ikke spesialist, jeg har ikke kunnskap om helsefeltet, men det finnes sikkert noen flere danser, så jeg har jo sendt ut en beskjed om at jeg ønsker å få samle dette feltet. Og vi gjør veldig... Altså, jo mer regionalt du jo flere oppgaver får du å dekke. Og du har fortsatt bare ett hode. Og det kanskje det største problemet jeg har. Og så er det også vanskelig å tilsette folk når du så langt ut, for det ikke nok folk å ta. Samtidig så har vi har en sånn social service som yter, ikke sant? For vi en del av en kommune, en del av en fylkeskommune, som faktisk ønsker oss også, altså befolkningen trenger denne dansen der også. Sånn at det noe med å få det her, vi snakket om, det var Line som snakket på introduksjonen om det her ekosystemet og alle cellene. Så vi liksom nede I lille tå, ikke sant? Så noe med å få. Veldig viktig ikke glemme. Hæ? Det veldig viktig ikke glemme den på. Ja, ikke sant? Vi en dårlig balanse utenpå. Ja. Må jeg komme med en kommentar? Jeg hedder Gunnar Winterberg, jeg fra Den Kongelige Ballet og Kongelige Teater. Og vi har netop arbejdet med at lave en helt ny strategi for hele teateret, som handler om at samle alle os, der arbejder med outreach.
Og vi kalder det faktisk ikke outreach mere. Det er slut, det har vi lagt bag os. Vi kalder det læring og involvering. Ja, det er fint. Og det har været som, en lang... Som opdeling, så er det også. Ja, og det har været en lang proces at nå dertil, hvor det ikke længere hedder outreach, faktisk. Og det jeg hører i dag og i går, det er, at I taler meget om behov for at samarbejde indbyrdes. I taler om at være opsøgende, om at udvikle danseområdet. Men jeg hører faktisk ikke så meget om outreach egentlig. Fordi for mig, der handler outreach om dem, man vil være sammen med, dem, man vil nå. Og holde op med at kalde dem et publikum, men kalde dem deltagere. Vi håber, at vi kan få det til ikke længere at handle om os. Vi prøver virkelig at komme over os selv. Fordi vi vil have, at det skal handle om dem, der er involveret. Og det skal handle om, hvad de kan lære om sig selv. Og det er lige præcis det, der er det centrale for læring og involvering. Det her med, hvad er det, vi kan lære om os selv i det. Men helt klart en af de ting, som har virkelig fået os til at rykke på området, og det har som sagt været en lang proces, som vi slet ikke er færdige med nu, det er det her med at get over ourselves. Og få det, de involverede til at være sådan. Gitt, hvem kommentarer herfra? Ja, en liten kommentar. Denne typen... Ja, det her er jo en ganske svær tankedreining, som jeg tenker i Norge er på vei å kreve en utdanningsrevolusjon. Ja. Jeg har et litt sånn historisk blikk på det, og så hva som skjedde med dansekunsten. Da det ikke lenger var balletinstituttet som dominerte feltet, men Statens Balletthøgskole. Og fra instituttet kom det mye gründere. Fra Balletthøgskolen kom det veldig gode kunstnere. Ikke så mye entreprenører, for å generalisere grovt og ille. Men det er noe i et utdanningssystem vårt for dans som ikke stemmer med den tankegangen der. Ja, Anna. Det er bare en kommentar til det Margrethe sier der, for Kunsthøgskolen i Oslo håper å sette i gang et nytt studie allerede fra januar. Vi er litt sånn usikker om det gjør det, men det som heter Scenekunst i offentlige rom, og som involverer både dans og teater. Og hvis de får til det, så kommer nok det til å være en sånn type dreining. Det kommer til å ligge inn under PPU, men også muligens være en del av en master, en større masterstudie. Og det vet også Anette Brandanger her, som litt grann om også. Så det er et veldig spennende tiltak hvis vi jo gjør det. Og der er det jo selvfølgelig en innbyrdes diskusjon på TIO. Hvor skal, ikke sant, hvor er dreiningen i det studiet, hvor skal det ligge, og hvorfor ligger det under PPU? Ja, PPU eller koreografi eller tverrfaglig, altså det er mange. Ja. Men det er et veldig spennende tiltak, og jeg synes det er en honnør til KIO da, for å sette i gang det arbeidet. Fint. Kommentar? Ja, kommentar til det. Bare for å si det da, så synes jeg det er viktig å huske på at det ikke bare er KIO som utdanner danskunstnere i dette landet. Og det finnes mye bra utdanninger der ute som også utdanner entreprenører og gründere. Det er det jeg mener, da ser vi at det er de som ofte får det. Ja. Men, ja. Høy plass kommentarer på dette instituttet eksisterer fortsatt i dag som Norges Dansehøgskole, og vi utdanner mange som viser seg å skape virksomhet for dans veldig mange steder i landet, over hele Norge. Jeg blir stolt av mange av de studentene, for det er de som faktisk skaper mye av det som skjer i regionene. Kommer på samtidsdans, vil også noe av det. Ja. Ja. Og jeg synes det er mange skole. Ja. Og så har man da en rekke folk som også utdanner seg utlandet, og der er det også veldig mange forskjellige bilder på. Det er blant community dans da, som er veldig opp og hevet på mange av utdannelsene der. Dette med å erfare danseren og bare vise dansen. Det er et felles møte. Men tilbake til det danske innspillet, som jeg synes var veldig mye handlig. Hvordan
liksom slutte å tenke på publikum som publikum. Hvordan få det av det vi vil, at folk skal på en måte delta i dansen. Jeg har tenkt, eller lurt på hvorfor det sånn at man tenker at vi snakker om publikum da. Hvorfor det ikke sånn at de elevene, jeg kommer fra teatersiden selv, og jeg vet mest om det, men jeg har et inntrykk av at det mange unge som går og tar danseklasser, som ikke går og ser profesjonelle forestillinger. Hvorfor det gapet mellom amatørsiden og de unge som egentlig som vil danse selv, og det å la seg inspirere av den profesjonelle siden? Og hvordan kan man få det til å møtes på et bedre vis? Ja, nå det mange her. Skal vi lage en liste? Ja. Hvem var først? Lene, og så var det Anette, og så var det deg, og så var det Siri. Ja. Jeg hedder Line Bang, og jeg producent. Og jeg har været til at arbejde her med Ina Christine Johansson, men jeg har også arbejdet i Malmø på Skånestands Teater på deres dialogafdeling, som egentlig ikke er en afdeling, men som er en fuldstændig integreret tankegang om, hvordan det er, man arbejder med sit community. Og det vigtigste spørgsmål, det er, hvem har ret til scenen? Og det er det, der ligesom har gennemboet hele tænkningen. Fordi, og det spørgsmål startede af, at det er et meget fint teater, også en fin black box, og der er plads til en masse kørestolsbrugere, men de var der aldrig. Men hvorfor er der ikke nogen, der køber plads til at se moderne dans, når vi har de her fine faciliteter, og der er jo let adgang. Det eneste, der ikke var let, det var, at der var ikke noget, der spejlede den virkelighed, som det publikum, vi gerne ville have. Altså, det var ikke på scenen. Så det begyndte, altså det var ligesom det første skridt. Vi bliver nødt til at have en spejling af den virkelighed, som vi gerne vil snakke sammen med. Og det er et meget enkelt spørgsmål, men det er et meget vigtigt spørgsmål. Og jeg er helt enig med, hvad du også siger. Altså, at vi bliver nødt til at gå væk fra den der dem og os, og vi bliver nødt til at komme ud, og nu sidder vi også oppe i et Eiffelbenstårn, Eiffelbenstårn, og det skal man passe på med, fordi at man kan godt lave, kunst af den højeste kvalitet, men man behøver ikke at skabe mure, sådan at folk ikke kan komme ind og forstå det. Jeg tror, at der er mange, der ikke kommer og ser moderne dans, fordi de tror, at de skal forstå det på en helt anden måde, end det måske skal forstås. Mm. Altså, mm. At det bliver for elitært nogle gange. Ja. Men det betyder, det er min kommentar. Da var det Anette. Jeg jobber freelance, jeg heter Anette Brandheim. Så jeg har en del erfaring fra å jobbe i London, som er all av det Big Dance-festivalen og dette her som vi viste i går på Sadler's Wells og sånt. Så vi bare, på Teater Innlandet og på Innlandet på Hamar, så har vi diskutert dette med dansens dager en del. Fordi det har en tendens til å bli en scene på torget hvor alle som har med noe med bevegelse, dans å gjøre, kommer og viser alt fra zumba til barnedans til folkedans. Og så kommer det folk og ser på, så er det en sånn happening med mange folk, og det er jo fint, men det er liksom, vi har diskutert hva som kommer ut av dette her, da. Så nå har vi et fokus på at de som kommer på Dansens Dager skal erfare og være med på en eller annen måte uten at det er en skummel, uten at det er noe du blir dratt med på og noe som blir tredd over hodet på deg, men at det blir en erfaring da, av å være med på Dansens Dager. Og at vi vil ha et tidsrom som er såpass konkret og vite at man på en måte blir dratt inn i en reise og ser et amatør på torget eventuelt blir dratt inn. Vi skal også ha det profesjonelle feltet der, så vi har kjørt på. Vi skal ha tre visninger med lokale profesjonelle som skal ha sine produksjoner. Og det er et forsøk på å få det til å bli noe mer og noe annet enn å bare se på sitt barn på scenen, men å oppleve dansen for hele det spennende det er fra amatør og opp til profesjonell og alt community outreach, ja, som et sånt eksempel. Så vi prøver det. Mm. Flott. Ja. Sanna, jeg har også jobbet freelance. Sånn i forhold til hva på en måte kompetansesenteren kan gjøre og hvordan de prater sammen, så har jeg veldig ofte sett noen jeg er veldig ung da jeg har fått det. Følgelig at jeg står alene, og når jeg skal ut og drive med workshop eller prøve å sende meg inn, så er det litt sånn
ikke går den veien, prøver den personen, kanskje, og så med første nei så blir det litt, ok, men jeg har ikke så mye kompetanse, så hva kan jeg gjøre, liksom ikke, ja, hva kan jeg gi disse barna da, som ikke en person kan gi daglig, eller, ja, så det som det ble forståelig spennende å høre at jeg kan investere at man kan gå og si hallo, og bare den sier at døren er åpen, det liksom, ok, det går an å komme inn, så det å, jeg vet ikke, den kommunikasjonen mellom dansefeltet og arenaene, tror jeg at den, vi kanskje kan av og til føle oss at det to forskjellige steder, men vi jobber for det samme, og det å få folk innovert, så det veldig deilig å vite at man har noen i ryggen som har kompetanse som man tenker som man selv ikke har. Ja, jeg får en kommentar til det samme han sier. Jeg heter Ingrid, forresten. Hei. Jeg har jobbet som danspedagog på heltid i 5 år på Lillehammer og på Gjøvik. Og det som har vært, det som jeg har savnet litt da, når jeg har jobbet med de store elevforestillingene, for eksempel, er at det har ikke vært noe tilstedeværelse av profesjonelle aktører som går inn og ser hva barn og ungdom gjør heller. Og jeg tenker at vi som, nå er jeg da freelancer og jobber som dansekunstner også, og det å være med på det, det å faktisk gå ut av sin egen lille kunstnerboble og gå ut og se, ok, hva gjør barna? Hva gjør ungdommene? Hvordan er reaksjonene til foreldregenerasjonen? For det er jo kanskje de vi må hente med oss inn da, for å komme inn og se de profesjonelle produksjonene. At det må være begge veier. Vi bør jo være til stede også som dansekunstnere på amatørproduksjoner, for å kunne få en link for å få amatørene inn i de profesjonelle produksjonene. Det virker som man glemmer litt hvor man kommer fra. Ja. At nesten alle som driver med dans har vel startet et eller annet sted i barndommen og har begynt å bevege seg. Og så når man har kommet opp til det profesjonelle nivået, så er det sånn, vi ikke tenker mer på det, eller ha noe mer med det å gjøre da. Det er sånn, kanskje en angst for å ikke ha noe med, for å ha noe med amatørene når man først har blitt profesjonell å gjøre. Og det er kanskje synd. Og at det er også en kommunikasjonsproblem i hele feltet mellom alle de forskjellige lærerne og nivåene. Men første steg er jo nettopp å samle et slags tversnitt av feltet som er blitt gjort nå. Nå kan man jo begynne å snakke sammen. Da var det Siri, og så var det... Ja. Altså, det går på det samme som dere sier, egentlig. Altså, også litt det du sier, get over yourself. Altså, det er litt... Vi har kommet på et nivå i vår bevissthet, kunstneriske bevissthet, men vi har hatt en reise for å komme dit. Man har vært igjennom mange læringsprosesser før man har kommet dit. Altså, jeg kunne ikke så mye om modern dans der ute på balletteskolen, for eksempel. Altså, det har vært en lang reise etter det. Og man kan ikke tenke ut at vi unge der ute vet så mye om moderne dans. Og apropos det Stefan også på Tansa sa, vi har jo masse danseklasser, men det er ikke dermed sagt at de som tar alle de danseklassene går og ser forestillinger. Det er ikke en naturlig link. Og det er familie som skriver ut på. Det er jo altså, Bærum er vel Norges største dansekommune. Det er over 5000 elever som danser. Vi har så mange aktive, store, flotte skoler som også kommer til oss og har forestillinger, og vi hjelper dem med forestillingene for å profesjonalisere dem. Med lys og lyd og alle de tingene, ikke sant? Men det er ikke dermed sagt at de kommer til oss, og vi til og med tilbyr workshops. Det er en gratis workshop til de elevene, og det er ikke dermed sagt at de kommer på de en gang. Men hvorfor det? Ja, men det er litt spørsmålet. Det er så rart! Det er noe med den der, at de er veldig opptatt av seg selv, og liksom som Kristin snakker om, de undersøkelsene som de har gjort, at folk er så opptatt av seg selv og sitt liv og alt de skal gjøre. Så det å ta den terskelen over og skal se en forestilling, det er liksom, det er en annen inngang da. Så når du snakker om dette med at de profesjonelle må også møte amatørene, og involvere amatørene i prosjekter, det tror jeg også kan være et godt innspill da. Selv om, selvfølgelig, sånn som Kulturrådet sier,
Vi gir bare midler til prosjekter som for profesjonelle aktører. Men det finns mange steder man kan søke som gir tilskudd til profesjonelle for amatører. Så det gjelder bare at man, hvis man vant til å se på de statlige støtteordningene for som kunstner, så går det an å man bare snu blikket litt til en annen retning, og så finner man en stor, I hvert fall en ganske stor pott der og venter hvis man involverer seg med amatører, eller med trengende på andre vis. Ja, da har vi en lang liste her, og det var Anne først. Ja, nei, jeg tenkte litt på dette begrepet get over yourself, for jeg tror at det kreves en holdningsendring, som også Margrethe sier, men at det ligger på flere plan, og jeg tror at mulighetene vi har så store, så jeg tror for... Jeg tror det viktig å se på de mulighetene man har. For jeg tror veldig ofte så ser man på begrensningene, og så klarer man ikke helt å komme over de begrensningene. Og jeg tror at det get over yourself egentlig åpner opp for mulighetene, da. Hvis man bruker det begrepet I positiv forstand. At for kunstnere, både for arrangører og for kunstnere, men også I forhold til nasjonale strategiplaner. Jeg tror at det ikke et spørsmål om enten eller skal vi sette I gang for oss selv, eller skal vi be om nasjonale strategier. Jeg tror det både og. Og jeg tror at for kunstnere så det sånn get over yourself. Og det tenker jeg vi som kunstnere, nå snakker jeg på vegne av Pantaré Danseteater, at man har et ansvar for å get over yourself. Og det tror jeg veldig viktig at vi som kunstnere diskuterer. Og jeg tror det ligger så dypt nede I den norske kulturelle folkesjela at man skal kjempe for kunstens del. Og det å gå over det steget der, gå forbi det, og se litt videre I et bredere perspektiv på det totale samfunnet som beveger seg rundt deg, når du en profesjonell aktør, det har vi ikke vært så veldig gode på. Og jeg må si at Kulturrådet har vært en pådriver for å beholde den tradisjonelle måten å tenke på kunstnere på I dette landet. Og den diskusjonen må også Kulturrådet være med på å ta. Og det tror jeg superviktig at selv om de sier at våre midler skal øremerkes til kunstproduksjon, det skal være for profesjonelle, og det skal ha en kunstnerisk begrunnelse, det helt fint. Men de må melde seg på diskusjonen. Fordi at jeg tror de må være synlige blant oss kunstnere og si at dette vi interessert I. Dette engasjerer oss. Vi vil at dere skal engasjere dere I dette. Vi har ikke øremerkede midler til dette, men vær så snill, fortsett diskusjonen, og vi vil være med på den diskusjonen. Det kjempeviktig, for de legger grunnsteinen på hvordan vi tenker. Og det tror jeg nesten at en e-post tilbake igjen til Melanie og si det at vi ønsker deg velkommen I neste diskusjonsforum for det handler også om hvordan vi tenker hierarkisk vi skaper en hierarkisk måte å tenke på som gjør at den get over yourself fryktelig vanskelig for veldig mange av oss og den diskusjonen må de være med på så det mitt lille innspill men get over yourself gjelder både arrangører, det gjelder danskunstnere og det gjelder Kulturrådet og andre støtteordninger trekk hodet ut av navlen ja ja, men så bra, da ser man jo plutselig helt andre ting, men man slipper å se på sitt eget navlen da var det Margit var det Margit først? Ja, ja. Jeg heter Margit Møyder, jeg kommer fra Dansara og I Hammerfest. Vi et kompetansesenter for dans, profesjonell dans I Nord-Norge, hele Nordland, Troms og Finnmark. Jeg har bare lyst til å trekke oppmerksomheten til Tromsø, der det finnes en vanvittig mengde med dansekunstnere utdannet fra Norge, ymse danseskoler, fra utdannet ymse danseskoler. Hvor de har gått inn I det jeg vil si sjangerkryssende, insisterende samarbeid på kryss og tvers av kunstformer. Men nøkkelen I dette at de holder seg I det profesjonelle skiktet hele veien. Samarbeid med musikk, billedkunst, alle typer scenekunst, og startet dette profesjonelle nettverket som heter Radart-nettverket. Det vel verdt å ta seg en tur opp til Tromsø for å se på hva de har fått til der sånn, for det en eksplosiv utvikling innenfor kunstfeltet, og kanskje scenekunstfeltet spesielt. Og de forestillingene som produseres der oppe, som vi som kompetansesenter inne og støtter og hjelper hele veien gjennom. Det fantastisk flotte forestillinger som virkelig fortjener å trekke seg fram I dette fora her. Bra. Takk for det, innspillet. Da var det...
Ja, hvorfor disse, alle som danser og som elever ikke kommer på forestillinger, det jo delvis en rent sjanger med sikker opp i dansen. For det man går og trener klassisk ballett eller hiphop eller jazzdans, så er det ganske mye av det som ikke, altså det samtidsdansen som tilbys på scenene, og som blir oppfattet som noe helt annet. Og noen ganger det, og andre ganger det ikke det, men blir oppfattet som likevel. Så det, jeg har bare lyst til å vifte med ordet sjanger eller stil, helt eller strengt tatt, i den sammenhengen. Vi har nettopp hatt en helt konkret avveining. Jeg kommer fra Danskunst i Østfold, Margrethe Kalle. Vi har hatt den glede å kunne dele ut noen sånne små stimulansemidler til medlemmer. Vi satt nettopp med søknader hvor vi hadde fått en ekstern kunstnerisk vurdering som sa at dette prosjektet mye bedre kunstnerisk ut fra mine briller som en som har peiling på samtidskunst. Dette prosjektet ikke så godt, men vi ser at det har appell. Og da var vi så gærne i styret at vi bytta om på tildeling på det, så at nå må vi ha dette som når ut til folk. Ja. Selv om vi faktisk ser at dette ikke fullt så bra ut fra den type kriterier vi aldri nådde inn i Kulturrådet, skjønte vi. Så det konkrete avveininger på det der med hvordan skal vi greie å nå ut og hygge oss ut av. Og vi opplever jo, som sikkert flere her gjør, at når vi søker midler fra kommune i forhold til Kulturråd, så må vi argumentere nesten motsatt. Ikke sant? Det som bra for kommunen, negativt for Kulturrådet. Det er litt sprøtt. Hvis jeg henger meg på alle der. Det jo de som jobber inn i Kulturrådet, så vet jeg noen har prøvd å jobbe for at det skal kunne gå an lokalt og søke støtte til å engasjere profesjonelle inn i amatøroppsetninger. Og det tenker jeg sånn, selvfølgelig når vi har en sånn ordning. At det ikke der allerede jo veldig pussig. Så det opprettholder et sånn der skille. Ja, det missing link. Og til dels en konkurranse. Lokalt blir det veldig lett sånn at okay, hvis disse sære proffene skal få noe, så går de rundt om på barna våre. Og den må vi jo slåss veldig med lokalt. Ja, at man heller går og ser på sine egne barn da, og i stedet for å gå og se det profesjonelle. Og derfor vil jo alle ha barna, fordi da kommer alle familier på datterbypublikum. Mm. Men barna på amatørvirksomhetene, og det der det trengs. Til dels ganske mye. Men nå har du også, en trend i scenekunsten at man bruker barn på scenen. At de profesjonelle jobber med barn og putter de inn i en helt profesjonell kontekst. Det har akkurat vært et seminar om det, Sesam-seminar om det å bruke barn interaktivt på en måte, i scenekunsten. Så sånn det er også kanskje en måte å gjøre på. Men nå var det James? Nei, jeg tror ikke om jeg var det. Kristin? Ja. Den hierarkiske, vi så utrolig sånn linjær fra vi begynner. Men kanskje vi kan begynne å tenke litt mer sånn sirkulært. Takk, Egan. Så det bare et bilde som sitter hjemme. Og så tenker jeg også at vi så utrolig flenke. Hver eneste gang jeg på sånn her diskusjon, så setter jeg beundret. Det liksom fantastisk dyktige folk som sitter her, og som skriver søknader, og som kjemper, og liksom banker på døra, og alt det her. Men hva om vi blir litt mer bøllet? Og liksom kuppe litt mer publikum? Hva om vi snike oss inn på musikkfestivaler og liksom stjæle de andre sitt publikum? Jeg litt mer sånn... Det som vi skriver på våre skåte, og vi har lært oss på en av våre skriver og vi har liksom... Men hva stjæle de andre publikum? Ja, det var det jeg kunne ha. Det masse publikum der ute. Virkelig. Hvis vi har kommet oss inn på Øya-festivalen, for eksempel, og fått en 1% av vi til å komme inn til Venstres hus, så er det jo dritbra. Det var faktisk en strategi for Koda i starten, for da var det ikke scenen for oss. Så da var det åpning på konserthuset, og så var det Nationaltheatret, og så var det Norsk Teater, og så var det ute, og så var det... Ja. Og nå har vi så flotte scenene, så da det jo noe med å styrke dem, liksom. Generer mot dem og gjør dem sånn. Ja, eller så det også, tenker jeg. Som representant for Jo Strømlund-Mani, så vil jeg jo si at vi har fått dans på veldig mange scener som det ikke var dans på. Ja. Vi danser på Nationalteatret, vi danser rundt omkring på mange, veldig mange andre steder. Og det tror jeg, kanskje det er aktuelt, som fotballen for eksempel, har klart å
få folk som ikke ville se på dans til å oppdage, å, dans finnes, så gøy. Mm. Og det faktisk morsomt. Man kan gi meg noe. Ja. Ja. Men da kommer jo de banen til James, som jo sitter på scener i Østfold. James Moore, Syndicates of School. Det egentlig et par kommentarer på til grunnen. Jeg tror en gang når det gjelder å få danselever til å være med annet kultur. Du har offentlig kulturskole, privat danseskole, du har videregående skole med dansfaglinjer. I min erfaring, vi synes det mye bedre, i stedet for bare tilby en workshop åpen og samarbeide veldig tett med de skolene. Jeg har i hvert fall opplevd at det ikke alltid klarer med egen arbeid, men at hvis man kan integrere både workshop og forestilling, så det blir en del av deres opplevelse av å være elev, så er det mye veldig på vår side. Og gi gjerne bort billettene for at de kan oppleve det, eller når vi hadde Zero Visibility, samarbeid med videregående skoler og skolesekken, så hadde de en halv dag workshop i utvikling egen solo, kan også få et stilling, og hadde en halv dag til etterpå, så det blir en hel dag hvor deres undervisning blir bygget rundt det møte vi kunne tilrettelegge. Eller de har også hatt obligatorisk kreditundervisning på kveldene når vi må spille på dagtid. Så jeg tror det ulike muligheter man kan se på, men heller gå inn i og virke et forhold som også går over tid. Så det ikke er så mye enkelte tilfeller, men hvor man prøver også å finne ut på hvordan det fungerer best for dem. Så det ja, det lokale samarbeid, og det litt forskjellige i Moss, eller i Fredrikstad, eller andre steder. Så jeg tror det fullt mulig å gjøre det, men igjen, i stedet for at elevene skulle finne ut til deg selv, prøve å få det integrert i det tilbudet som vi allerede har tatt i gang til. Og jeg tror at de skolene også er veldig glad for dette, for det en heving om noe helt spesielt som de ikke får til på egen hånd. Når det gjelder kulturrådet, jeg i hvert fall har opplevd at det, jeg ikke ser det problematisk at vi skulle støtte det kristisk innhold på noe som er på et professionelt nivå. For i de type prosjekter jeg har bygget sammen er veldig mest kostbare. Så heldig at det gjør det, men jeg må også synliggjøre det, argumentere for at jeg ikke skal basically subsidiere skolesekken, men det er skolesekken som er med på å subsidiere de annet. Jeg kan bygge de andre aktiviteter rundt og synliggjøre det i et prosjektregnskap, så det ikke er vanskelig for dere. Men jeg tror de har veldig bevist på at alle disse andre aktiviteter er med en strategisk tankegang for å formidle om innhold og bygge opp noe regionalt over tid. Så det er ikke det som skulle utløse det, men jeg tror det er en del av vurderingen, uten jeg kan si det helt kontant. Men, så jeg tror, men ellers, jeg tror det er veldig viktig at det fortsatt fokuserer på kunsten, fordi kunst blir så instrumentalisert i alle ledd i samfunnet over tiden, både i Norge, i Europa generelt, og det er så skummelt. At kunst skulle faktisk nyttiggjøre andre økonomisk og samfunnsinteresser for å rettferdiggjøre sin eksistens. Så at den tankegangen som nå rår i Norge er veldig mye sånn gjenbesøkelse av Reagan Thatcher, som er ganske skummelt. Så at men jeg tror det er mer den formidling man har, og den nye lag også med kulturrådet, og forhåpentligvis flere aktører. Jeg tror det er også ikke gøy som bare en slags studiespill. Da Anna er siste natt, så da er det andre første. Ja, og da du la deg inn, det er enormt for Oslo. Da er det din første korrekt. Ok, ja, jeg heter Flin Mikkel Kampos, hvis du ikke kjenner meg. Jeg har satt som forholdsmedlem faktisk i en ganske fireårsperiode. Satt også inn i utvalget, og vi var veldig opptatt av det lokale kulturlivet. Og det er klart at alt dette her er jo veldig komplisert på å begynne å se på helheten. Men det som den refleksjonen jeg har gjort meg i forhold til det vi snakker om også nå, og dine innspill her, var jo dette med, altså dette med kunstsynet og dansen i forhold til kunstsynet, og dansen som kunstner i forhold til visst kunstsyn.
det diskusse klima. Og jeg tenker at dette med, altså vi har jo da en som heter Dag Solhjell, som er en forfatter av veldig mange bøker om kunst i Norge. Han deler blant annet inn altså kunstfeltet i liksom eksklusive kunstfeltet og det inklusive kunstfeltet. Da mener ikke inkluderingen sikkert inklusive. Og det klart at vi beveger oss liksom, i denne diskusjonen mellom de to hele tiden, ikke sant? Og så sier du også dette med altså, tendensen til at man skaper verk da med barn eller andre eksklusivt med, ikke sant? Eksklusivt med inklusivt, smak, liksom, og sånn. Og så det disse her instrumentelle kontraautonomiestetikk, altså det liksom veldig komplisert ting vi lever i. På en måte. Jeg lurer på hvor skal dette ende, men det en makt. Men det må ikke være begrensning. Det må ikke være begrensning. Det bør heller være masse muligheter, liksom. Man tenker på det positivt, men det er jo mange altså, paradokser. Og så er det også det her med norsk publikumsutvikling har jo på en måte blitt opprettet. Det er jo et valg, da. Man har opprettet norsk publikumsutvikling og satt det på en måte satt en del midler ut der, og så har de blitt en medlemsorganisasjon for de store institusjonene. Det er jo valg. Det må kunne gjøre noe annet, så må kunne analysere pengene mot tiltak innen ulike fagområder for å øke. Altså, så det er mange sånne liksom spørsmål. Man kan liksom bygge på hva er den smarte måten å løse dette på. Men sikkert er det jo at vi ønsker å nå ut, og vi bør bli flinkere, tenker jeg, til å gjøre det. Men så er det det med status. Men jeg opplever også at dansekunstnere ønsker jo å få en status, og hvordan man får også status og i tildelingene på for eksempel Kuro, det er jo også meritten og den symboliske kapitalen man oppøver seg, altså får over en del år med en viss type produksjoner, og gjerne i det eksklusive høyte. Ikke sant? Så man kommer jo ikke altså, på en måte opp dit man vil, for å si det sånn, i tildelingen, hvis man ikke har, altså hvis man holder på i det inklusive feltet, og jeg har sett at man bor og liksom måtte ta noen valg der, og jeg vet alt om det, ikke sant? Altså det å jobbe i det inklusive feltet med outreach-prosjekter, og det er ikke statushevende. Det er tvert imot, da blir man på en måte, man får pass til påskrevet, da er man ikke kunstner nok, ikke sant? Så det er dette vi balanserer med. Så, ja, jeg vil bare si det. Ja. Nå leder tiden ut, men vi skal få plass til disse projektene, er det noe med det? Jo, jeg vil bare heve litt med freelancerne opp imot dette med organisasjoner som jeg jobbet på særlig før, som dette Outreach de gjør da, i 4 år. Og jeg ble ansatt som under en operativ, men da var det 50 dansekunstnere som kom inn, og det som var utrolig fint der var at vi ble tilknyttet av deres program. Uansett hvilke prosjekter som skulle liksom rulle og gå gjennom kjennetøyene. Men vi fikk da trene i liksom, alt fra Health and Safety, Risk Assessment, Dance United med Youth Offenders. Så vi har liksom rett med sånne sertifikater og ting som vi har vært gjennom av treningsprogram. Da så sitter vi med 50 dansekunstnere som er utøvende, egentlig primært, men som da får et eierskap til de prosjektene som ligger under den organisasjonen. Da. Det var veldig godt for meg, for jeg utviklet meg veldig som dansekunstner og begynte dette med Outreach også, så du får liksom begge deler. Og apropos det med status, så får du da en mye tydeligere pass, da får du et yrke som en dansekunstner som ja, jeg er på scenen, jeg gjør det, jeg skal være. Men jeg drar det inn i undervisningssammenheng og jobber med det parallelt. Og alt jeg knytter opp i undervisningssammenheng er også knyttet med det jeg gjør fysisk på scenen da. Så jeg føler liksom at det blir samme yrke. Og da blir det ikke, da føler du deg ikke splittet da, mellom disse her ulike jobbene. Pluss at du lever godt, du får penger som ruller inn, du har prosjekter som går litt sånn på rullende bånd, du trenger ikke alltid å banke på dører, for de ringer deg, de vet at du er kompetent, du kan ha møter flere år i forveien om hvilke prosjekter som kommer opp. Men du sitter litt tryggere i det rett og slett, og du får kompetanse etter hvert da. Ja. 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 Da var det siden av. Og jeg? Ja. Jeg har lyst til å si at altså det som skjer med den kompetanseutviklingen, så er det den kompetansen vi utvikler som drifter, det er jo akkurat at vi må ha litt penger som alle andre. Så
så må vi lage oss egne nettverk I våre områder. Hvilket gjør at vi finnes å kombinere midler og undersøke alle støtteordninger som finnes I vår region. Og etter hvert så blir vi mer kompetente til å skjønne sammenhanger mellom de mulighetene som ligger der og dansekunsten. Vi har hatt prosjekt I år for kommune 10, kjører 10 mil med leger. Det fire pedagoger, fire personer som har delt på Åfjord kommunes kulturskole, 40% stilling. Vi startet med å bruke rekordsmidlene, med å vise danseforestillingshjernen og audiovisuelle, med workshop resten av uka for alle ungdomsskoleelever. Workshop I rekords for 4. klasse, med en annen workshop, og så gikk vi inn samme mennesker som har gjort forestilling inn og hadde kulturskolen og avsluttet med forestilling. Foreldrene var helt annerledes, de var helt over, så de har aldri sett noen lignende barn danse på scenen uten at herren sitter foran Men da har vi liksom klart å bruke, det noe med å klare, hvor mye kan vi klare å bruke alle ressursene I kommunen til å lage et prosjekt? Og når du aner om å finne den ene menneske I denne kommunen da, som så interessert I det her, sant? Og det å finne den her nyttepersonen rundt omkring, det måtte bli en sånn sport her. Men det og da, det så utrolig viktig at nå kommer vi til Sortland og håper vi til våren at vi også kommer videre til henne. Nå har vi også lyst til å gjøre prosjekter ute med landing, at det skal avsluttes med det til våren. Men så tenker jeg, hvordan kan vi liksom spille på lag med deres produktene som finnes og de her nettverkene som vi danner, sånn at det ikke det faller så lett sammen som vi snakker om, men man starter og man bygger opp noe og sånn, oi, nå må vi få henge til det prosjektet, for nå har vi bygd opp denne toppen, og så har vi en videre til, så ikke vi noen har lykkes på mindre kjørt. Så det utrolig kjørt, og så det, så det, men samtidig så det akkurat der jeg tror man kan få det til å bli interessant nok da, for det involveringen også kommer I kommunen og og det blir en sånn wow-effekt av det på et vis som vi trenger. Så det, men da trenger vi masse forslag. Og forutsigbare rammebetingelser. Ja, det nøkkel. Altså, apropos det du sier. Altså, det var noe skjøyt jeg var inn her. Altså, men hvis man skal greie å jobbe langsiktig, så må man vite hva den rammebetingelsen man har. For da kan alle de som har alle de gode grønne faktisk jobbe mot et prosjekt, for vi vet at dette skal realiseres. Alle disse med på laget, alle har sagt ja, jo, dette vi med på. Fordi alle vi jobber sånn I en sånn usikkerhet, vi har gode ideer, men dette må komme inn, og dette må komme inn før vi kan faktisk realisere det. Og der det ikke noen forskjell på frilansene eller på oss. Ikke sant? Altså, det ikke at man har disse hierarkiene som man tror så store da. Men vi på Lige Rune og dere må søke midler hele tiden for å få realisere det. Ja, men samtidig så det jo det så samme trømme. Ja, men da, det akkurat da du må gjøre den jobben som mest immer slitsomt, ikke sant? Det akkurat da du oppnår den ekte nærheten til kommunen, til hvert prosjekt får sin eierskap I kommunen på plass. Hvis vi hadde fått alle pengene, så hadde kommunen sagt, ja, dere kom og gjør noe, dere. Ja, men vi, ja, men det ordner seg. Her må jo de også inn og finne pay. Altså, sånn, så du får en sånn... Så jeg litt sånn... Jeg orker det egentlig ikke, men det veldig bra når det blir sånn, og kortvis. Ja, vi Anne, hva siste... Jeg håper at den tilgående har kanskje avsluttet på en litt positiv sted, fordi jeg tror at det veldig viktig at vi også har diskutert med Arne I pausen, at det finnes en hel rekke med svært gode eksempler, også I Norge, på hva som skjer I forhold til outreach. Og jeg tror at det veldig viktig at man ikke reduserer begrepet outreach heller, for det tror jeg vi står I fare for å gjøre. Hvis man diskuterer outreach som en form for instrumentell bruk av kunst. Det ikke det outreach mener jeg. Outreach veldig, veldig, veldig mye mer. Og hvis man bruker dette her med outreach på best mulig måte, så handler det om en synergieffekt mellom kunstproduksjon og kommunikasjon av dette. Som igjen styrker kunstproduksjonen. Hvis det vi får til, da kommer dette begrepet, som vi da forhåpentligvis også får et norsk begrep for, til å leve I beste velgående, både for kunstnere og for miljøet rundt kunsten. Hvis vi får til det, da tror jeg vi kan ha fest. Da kan vi ha mange gode fester, men da må vi alle bidra inn I den festen. Og vi kan ha det gøy med det. Jeg tror kunstnere også, jeg tenker det er mange produsenter her.
Og det veldig viktig at produsenten her, men det også veldig viktig at de kunstnerne som produsentene representerer også sitter her, for de bør være med å definere hva innholdet dette skal være. For jeg tror at hvis man på turné for eksempel med Carte Blanche eller Ina på turné, og at man kan få til prosjekter rundt disse turnéene, som både er kunstnerisk fundert, men også inkluderer det miljøet der man på turné, så vil man øke publikumsmassen, vil man vil øke forståelsen av sin egen kunst, og man vil også strekke ut kunstbegrepet. Så jeg tror at hvis vi kan få til det, da får vi noe morsomt. Og det finnes jo så mye gøy vi kan gjøre. Så jeg tenker at, men kulturrådet må også være med på denne diskusjonen, det må det faktisk, for det er en del av kunstbegrepet. Så det er veldig viktig. Takk. Det er, som du sa, det er veldig masse som skjer. Og jeg føler en sånn gjennomgående her, tenk muligheter, liksom. Get over yourself, tenk muligheter. Ikke tenk. Ja, for det er masse muligheter der ute. Det er penger, det er samarbeid. Vi har disse regionale kompetansene, vi har Dansens Hus. Vi har fulltidskompanier som bare kan ringe og si, «Sånn, jeg skal til USA!» Eller vi har festivaler, vi kan samarbeide på brett. Og det er noe med, kanskje det er en mulighet i bibliotekene. Eller kanskje det er en mulighet i en app på en mobiltelefon som noen kunne lage, ikke sant? Så jeg tenker det er en sånn gjennomgående gang her. Jeg tror vi skal både for kunstnerne og for de kunstneriske lederne. Sant? Eva fra Stadifoss fikk jo litt tyn for å være kommersiell. Men herregud, hva vi får til, fordi at vi har Matthew Bourne, som kommer fra denne skolen både Anne og jeg, og som er en fantastisk kunstner. Hva er dårlig i å tenke helt fritt, dette jeg programmerer, og så se hva man får av muligheten av det. Det er en kjempestyrke. Og det er heller ikke å selge sjelen sin. Tenker jeg, og jeg hører også rundt her, hvis man først skaper et kunstverk helt fritt, og så tenker man masse muligheter for hvordan man realiserer det. Kanskje noe av det involverer å la en markedsføringsperson skrive en tekst om et kunstverk som egentlig ikke henger sammen med det du ser så mye. Som gir et utenfrasyn på den kunsten, og la dem gjøre det, for da kommer det faktisk flere og sier, se på det jeg hadde tenkt å gjøre det. Kanskje det gjelder å involvere aluminiumsfabrikken der borte, i Korsetri, men tanken må hele tiden være fri, jeg er helt enig i den. Men, midler, andre muligheter vi har. Dansens Hager, fantastisk, ikke sant? Regionale kontaktsenter, knytt til dere alle kunstnerne. Tenk at Norge går an å reise i. Jeg har selv jobbet i sånn avgjørstid. Fantastisk å bare være en sånn kunstner som bor i en by. Så vi ringte opp og sier det nå. Tenker vi nå som kan jobbe på Elkesenter. Jeg kan være liksom. Vi har også en DKS-generasjon som kommer, som har hatt det i 12 år, og hva skal vi gjøre med dem? Det er en mulighet. Og sånn som Odden sa, jo at vi har liksom en motorvei, og hvordan kan vi bruke den på en mulig måte? Det er også kjønnsomt. Så det er masse muligheter. Jeg støtter nå virkelig at vi skal samarbeide, og at vi står sterkere hvis vi har organisasjoner som virkelig får økonomi, så støtt Dansens Hus, støtt regionale kompetanse, støtt basisfinansiering for økonomi. Det er ikke å si sånn, jeg skal bidra, du kan få, altså, jeg vil ha litt penger med det, men jeg er tilgjengelig med mine prosjekter. Hvordan kan vi samarbeide sånn at både mine skulle ha fått, og det som skulle ha fått? For det finnes måter å oppfylle av oss. Oslo kommune, hvordan kan man løse utfordringer i Oslo kommune? Kanskje jeg sitter for meg selv først og tenker på en idé, og så går jeg for å snakke med deg og sier, jeg har denne ideen, kunne den bidra noe dere har behov for? Kanskje den ideen kan bli større da, tilgjengelig. Vi modifiserer denne her, men jeg tenker at her jeg blir litt sånn ambisjøs på veien av det, altså. Og kulturrådet må inn, og der har vi en mulighet i Norge. Kulturrådet er litt skummelt her for meg, for det ble så innmari stort, og det er så vanskelig å gå og snakke med dem. Men vi har en mulighet til å påvirke, og det har man med kulturdepartement. Det er ikke mange steder man får til å komme på kulturministerkontoret. Vi har en del av oss vært, faktisk. Og det må vi klare på i Norge. Selv om vi plutselig blir en million i Oslo, så skal man kunne gå og snakke med dem, tenker jeg. Så det er med å påvirke hele tiden og holde dialoger på. Jo, og alle disse som har kommet til oss opp.
Vi har alle sagt på moské i det nå. Jeg vet at bare du bruker på sendingsvalg, så tenker jeg, gjør det liksom. Danseshus har vært på sendingsvalg, så du kommer til å spørre utavdelingen deres gjør det. Så bare gå og se, ikke prøv å finne opp hjulet selv, alltid. Man kan ha mentor. Ja, det nå er det fint at vi kan ha sånn mentorfunksjon for hverandre også. Uten at vi får stempel, hva er det, Knutbo-festival, før vi kan være en som svarer på et spørsmål. Generositet er veldig viktig. Ja. Og det er det jo strømmekompanie også, men takk. Hva er det vi? De er. Det er policyen deres. Vink dem. Takk. Og nei, det mest kanskje en kjærlig kritikk til kulturrådet. Jeg vil påstå det motsatt. Det er egentlig veldig åpen. I hvert fall så er de satt på handen. Det er deres jobb å bistå alle sammen med å forstå hvordan disse ordningen fungerer. Hvordan man kan søke egentlig lov at du får støtte fordi du tar kontakt. Men vi har også begynt å organisere ordentlig møte hvor vi får satt på handen for alle fagfelt. Til å demystifisere, fordi det som jeg hadde tidligere, og mange andre som jeg kjenner er sånn, man skriver en søknad og brenner det som en papirfil og kaster det over en bordbeng og håper at noe svar kommer tilbake. Men jeg tror det egentlig er mye lettere å få innpass. Man bør ha god tid, man bør vente hva man vil finne ut av, men jeg tror det er i hvert fall jeg opplever at det er mye mer åpen enn jeg trodde det var tidligere. Men også er det sånn, ta kontakt. Ja. Alle må ta kontakt med alle. Ja. Alle må sette veldig inn til kulturrådet og til kulturdepartementet. Og til hverandre, når vi skal det første møtepunkt her, så er det bare å fortsette egentlig å ta kontakt. Og ja, vi har en åpen dør, men hvor mye kan være noe påvirke, liksom. Da er det jo mengden av personer vi får, så vil vi ha kanskje. Og hva med innskyld da, synes dere vil at vi tar det videre på en eller annen måte? Eller om man regionalt tenker at vi må ha et samlingsmøte om hvordan videre fra prosjekter og ideer som har kommet opp her. Ta kontakt der. Vi har også fått fra Danmark. Hvordan kan man kanskje samarbeide på kryss med Danmark og Norge, Sverige og Norge, ikke sant? Gjerne få med innskyld. Så er det Lise, skal vel også bare si kort. Vi har takk for i dag, som er aller siste. Ja, skal jeg spørre min? Vi sitter på masse kompetanse, men vi trenger også dere. Så
så dette har vært en reise altså for meg disse 1,5 dagene. Jeg har sittet og lyttet og hørt, og blitt veldig inspirert. Men jeg tenker også at dere snakker mye om det samme som vi gjorde for 40 år siden. Og vi snakker om status og mangel på status. Fortsatt. Men nå skal jeg takke, og Guri, du har ledet oss gjennom dette på en herlig måte. Tusen hjertelig takk for ditt engasjement. Koda hadde 10-årsjubileum i 2012, og jeg kontaktet Arnt Wesenmann i Hans og spurte om ikke han kunne skrive en artikkel til programkatalogen vår. Og han gjorde det, og det var det Audrey som stod bakerst, og det synes jeg var så pessimistisk. Men det kan da ikke bare være sånn. Og så begynte Lide og jeg snakke, vi må gjøre et seminar. Og vi skal gjøre en miniseminar, og det ble ikke et miniseminar, for jeg tror det er noe på det å holde på, så blir det bare en realisk da. Det er ikke vits å gjøre det sikkert jobben jeg ikke gjør. Så jeg takker deg, kjære kollega, igjen for at du er i Koda-festivalen. Det har betytt veldig mye for hele festivalen, og også for meg personlig. Ja. Thank you.